Men det en lang, bra bevegelse fra Risnes, så står det ned på Emmerering. Her er Jatta, og det neste for Vålerenga. Kampens første store sjanse. Strandberg mot Juklerød. Feiler dere Pålerud den. Strand feier ballen inn igjen. Ut fra Bergli igjen. Vålerenga biter seg fast. Ofkir, Thorvaldsen med venstre. Men det litt for høyt. Men Vålerenga trykker på. Her Bjørdal. Thorvaldsen inn foran. Til Thorvaldsen først. Han fikk ball nesten tre ganger på identisk plass. Ja, og spesielt den andre der er jo den som er virkelig, virkelig stor. Det blir trangt. Og... Som du jo kan gjøre når man møter Bodø Glimt. Se på Taaje, det et herlig raid. Dunsby. Kan han komme seg forbi? Ja, en mann. Kommer seg innenfor. Legget blir blokkert i første omgang. Strand. Risnes inne I banen mot Ofkir fra spissvinkel. God for skuddet! Litt overraskende mot det nærmeste hjørnet. Der står Hugo Oliver. Keto og venter. Vi har vært klar til neste serierunde. Her kommer hjørnesparket. Keto ut. Det en dårlig utboksning, og det en kjempemulighet for Mohamed Ofkir. Enorm mulighet, og dette har jo vært problemet for Vålerenga denne sesongen, spesielt på eget gress. De misbruker egne sjanser. Henvist til benken. Lagets kaptein. På grunn av at han klar for Lillestrøm. Tveter. Wilson, så kommer Danilo igjen. Se på det fotarbeidet, han god med ballen I beina. Her det farlig! Og det nesten. Bare å fortsette å mate han for Sandefjord. Ja, sikkert en kampplan nå fra Sandefjord og utfordre der Risnes som spiller ut av posisjon. Som da også har 17 år gamle Hammer Kjelsen så I sikring nærmer seg. Risnes får den unna. Valle Egerli plukker opp. Og her da, skuddet fra distanse rett på Sjøeng. Ottosson som prøver seg. Tilbake til Bjørdal, så gjennombruddet mot Juklerød fra spissvinkel, sikter på det lengste hjørnet, og den snidder stolpen. Bjørdal som starter det angrepet med en god tvers overpassning, og den passningen så hard og så presis at Juklerød får en fin, fin mulighet. Han slår den med all kraft han kan da, med innsiden av høyre foten sin. En strålende passning, og Juklerød prøver helt riktig bort mot det lengste hjørnet. Dunsby. De også blir litt spe I de angrepene de har inne I boksen. Ruud Tveter ligger der mye alene, og Vålerenga har hatt god kontroll på han. Ja, det står 0-0 etter denne første gangen. Danilo. Bjørte. Andreas Tegstrøm var fornøyd med det Sandefjord hadde prestert andre halvdel av den første omgangen. Og da ga vi de mye skryt og Jesper, for de hadde veldig god kontroll. På mange måter et av norsk fotballs store mysterium. Vålerenga, hovedstadsklubb med store ressurser. De har brukt mye penger. Dette bra spill, og der kommer goalet fra Jatta! Han kan være verdt millioner, han god på hodet! Og det kommer etter bra spill! Og det en glimrende gjort av Simen Juklerød ute til venstre. Slå det innlegget på panna til Jatta, som så god I den type situasjoner. Har løpt seg fri, stanger den I nettet. Det ingen av Sandefjord stopper I nærheten av. Den gangen går vel via panneluggen til Jesper Taaje, som gjør at ingen andre I nærheten kunne ta den ballen da, utenom Vålerengas meget, meget gode spiss. Den kan få I gang fint spillet. Spillet på seg selvtillit. Mot Foss med klareringen. Oi, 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 det en susser fra Petter Strand. Leser Oldrup den fint. Lukter hvor Tveter vil legge ned ballen. Bjørdal her, Ofkir med en ny grå miss. Forlenger muren med to mann. Gjør Sandefjord. Kommer skuddet. Hardt I mål! Ja, setter den I mål! Carl Filip Ottosson
og det frispark fra såpass langt hold at du kan legge bra med kraft I samtidig. Få den over muren og I mål. Ofte enklere å få frispark fra den posisjonen enn 4-5 meter nærmere. Ottosson treffer den ballen perfekt. Bare blåser over muren. Og Sjøeng ja, et herlig frispark etter da av Filip Ottosson. Rett på ballen her med sånn duppeteknikk. Ja, som god gamle Juninho fra ja, Lyon. Ja, det var imponerende. På ballen. Terra peker ned mot gresset. Det bra gjort. Av Risnes. Ja, fin ball inn til Danilo, som sniker seg inn. Her han I farlig område igjen og setter den I mål! Se på Danilo! Han har vært fantastisk for Sandefjord I denne sesongen. Dette hans femte scoring. Ustoppelig da, Danilo Al-Saed. Og se hvor mye respekt Vålerengas forsvarer har for denne karen. De bare rygger. Stefan Strandberg til slutt tar et steg ut, men ball går mellom beina på han. Og da Sjøeng rett og slett satt ut av spill. Vanskelig for Sjøeng å ta den når han får skyte såpass. Ofkir, misbrukt. To store sjanser, en av de som skal ut vel. Han var på vei. Jatta for Børven. Oldrup går ut. Det var siste mann. Borgervik, det bra innlegg! Og det jo en kanonredning av Keto. Riktig mann også får muligheten. Satt inn for å score mål. Her kommer sjansen. Ja, stå stille helt ut. Strandberg opp inn I feltet. Over han. Drisnes inn. Og her Strand! Petter Strand har sett for en scoring. Og brassespark fra Petter Strand. Ja, Petter Strand han har en del kvaliteter, men han kunne dette. Det hadde ikke peiling på. Se det brassesparket! Se det treffet! Det bare blåser inn over keeperhaskene til Keto. Se og nyt! Han kan gjøre magiske ting. Innlegget på panna til Strandberg. Og her et nydelig ball inn, og der det! Franken! Daddy's boy som gjør det på overtid for Sandefjord, har du sett? For en fotballkamp, Jesper! Her det 0-0 til pause, og så det fyrverkeri etter hvile! Så har jakta 3-2, og så serverer Sandefjord dette et perfekt innlegg. Daddy's boy lurer seg inn bak landslagsstopper Stefan Strandberg, som overhovedet ikke gjør en god nok jobb I egen 16 meter. Men en passning av Morten fra Mr. Ottosson. Han knuste inn en frispark og ga Sandefjord... Det det siste som skjer I denne fotballkampen. Sjøeng oppe. Corneren fra Juklerød. Sjøeng opp. Vinner neste duellen. Dikko Eng med en flott finte. Holder seg på beina. Vinkes opp av Sagi. Fortsatt Dikko Eng. Bra finte. Kan innlegget komme. Der mot første stolpe. Komsom jager mot Borgervik. Komsom først på den. Her